Ja, Markus, da var jeg snipp, snapp, snutte I køppen. Hvorfor ble det sånn I dag? Nei, hvorfor det ble sånn? Det fordi at vi rett og slett spiller en vanvittig dårlig andre gang, synes jeg. Og vi har snakket om det I hele uka, og hva Viking god på. De utrolig gode på kontringer, og spesielt sånn som det andre målet. Så mister vi ballen alt for lett inn I midten der, og de får kontre, og... Nei, det irriterende, synes jeg, for jeg synes at vi hang med bra I første gangen, og vi ser jo at de litt shaky også, og her var det muligheter. Vi ønsket å gå ut I full sprut og ta kommandoen I andre gangen, noe vi absolutt ikke gjorde, og lot Viking få komme I gang med en god start, og... Jeg synes at I dag det, altså den andre gangen vår, synes jeg ordentlig tafatt. Altså vi skaper jo nesten ikke den eneste målsjanse, og da det vanskelig. Så alltid irriterende å slippe inn mål, men det må jo ekstra irriterende at det kommer på en lignende måte. Det første målet, at det I mellomrommet foran oss der, og så en kontering nummer to. Ja, altså det alt for enkle mål, og det det. Vi har jo snakket om det, å stå der og beskytte, altså vi skal beskytte den og være flink med det, men det klarte vi på første målet, det jo alt for enkelt det også. Det som irriterer meg mest det andre målet, der har vi egentlig kontroll, og jeg vet ikke hvem og hva som skjer, men vi gir bort ballen inn sentralt der, og da det jo 4-2 på kontering der, og vi må bare falle, og til slutt så det for sent, så får Salvesen en god avslutning, men nei, jeg synes det litt tynt også med at vi, jeg forventet at vi skal skape mer på det vikinglaget her, og vanligvis har det jo passet oss veldig bra når vi har møtt 4-3-3-lag, men jeg synes den andre gangen I dag langt under pari. Som du sier, altså, det langt under pari andre gangen, vi skaper for våre sjanser, hva det som gjør at vi ikke skaper flere tilfeller farlige foran målet deres? Nei, det har jo med mye å gjøre. Det har jo med bevegelse, det har jo med intensitet, med tempo, med det vi gjør. Altså, jeg synes det, både I første og andre gangen, så altså, vi får den litt sånn ut på siden der det ofte rom da, når vi har wingbacka. Men det litt sånn det siste lille, altså innleggene, blæs bak mål, altså vi har litt trykk, synes jeg. Og det savner jeg litt I tillegg, så det jo det at de gangene vi fikk slått litt lenger, som vi var ganske klare og tydelige på at vi skulle gjøre, spesielt helt I starten på begge omgangene, så vinner de litt for ofte andre baller. Og det så viktig I fotball at vi får tatt ned den ballen, sånn at vi kan bygge på et nytt angrep enda høyere opp på banen til dem. Og det lyktes vi ikke med, og så må vi jo bare si at med den andre gangen vi leverte I dag, så det jo fortjent at Viking går videre, for de var bedre enn oss.